Det forståelig at statsrådene bruker sin taletid til å snakke om det som går bra. Men jeg følte meg litt hensatt til Arbeiderpartiets landsmøte, at her var det om å gjøre å banke inn at alt går meget bedre, og at alt lykkes med denne regjering. Jeg mener at vi i Stortinget også må kunne diskutere en del av de store utfordringene som vi står overfor. Og la meg da begrense meg i denne oppfølgingen til å peke på to elementer. Det ene jo at vi nå ser at mens Norge bygger opp et stort pensjonsfond, noe vi enige om, så ser vi at Kina kjøper bedrifter. Jeg ønsker ikke at Norge skal ha en strategi hvor vi skal løpe rundt og at staten skal kjøpe bedrifter. Men når vi bruker 120 milliarder kroner inn i norsk økonomi fra pensjonsfond utland, så må vi også tenke på hvordan det vi bruker disse pengene. Og det vi har sett i senere år, det at stadig mindre andel av disse pengene går til vekstskapende virksomhet, som investeringer i infrastruktur, i forskning og i vekstskapende skattelettelser. Det andre som jeg vil utfordre finansministeren på, det jeg tok opp i min interpellasjon, nemlig det faktum at produktivitetsveksten i Norge har falt siden 2006, og at vi ligger dårlig an sammenlignet med andre sammenlignbare land i OECD og EU. Tilsvarende når det gjelder konkurranseevnen og når det gjelder veksten i norsk økonomi. Og da vil jeg spørre finansministeren, hva tror han årsaken til at produktiviteten i Norge ikke har vokst som før, at konkurranseevnen svekket, og at veksten ikke så god som det den i en del andre sammenlignbare land. Både hva årsaken til dette, og hva konsekvensen? Og når jeg spør om det, så det jo fordi at jeg får inntrykk av på finansministeren at det skal være business as usual. Og hvis det slik at politikken har vært med på å påvirke produktivitetsveksten, konkurranseevnen og veksten i økonomien, så mener jeg at det bekymringsfullt at det ikke varsles noen politikkendringer. For øvrig så slutter Høyre seg til viktigheten av å ta vare på den nordiske modellen og trepartssamarbeidet, slik jeg også sa i min innledning. Det elementer som vi mener viktig å ta vare på i det norske samfunn, men jeg mener at vi har en betydelig utfordring i forhold til både å sikre investeringer som gjør at vi kan skape vekst og legge grunnlag for bedrifter, og en politikk som gjør at vi kan snu den negative utviklingen når det gjelder konkurranseevne og vekst i produktiviteten.